Hvis de kjører på hardt, så slår de. Ja. Det er riktig. Har du fått på den her da? Ja, begynne her i 49, og siden har jeg faktisk vært her hele tiden, til i dag. Ja, jeg er Ari Holberg. Ikke det verste, bare mer i gamle dager. Vi viklet motorer med tråd og elektriske motorer som drev en ting bort på et bedrift. Og det viklet vi om. La en ny tråd nede inne i motoren. Og det, men i dag så er det mindre av det enn det har vært før. Så det blir mer bytte og ordne og kjøpe ny motor og litt sånn. Ellers så går det mye på annen ting enn da. Starter her dynamoer og forskjellige sånn bedrifter bortover. Det er Jens Holberg heter jeg og driver Fredrikstad Vikleverksted her i byen i Fredrikstad. Reparerer alt mulig rart. Jeg har vært her, eller drevet her siden i 2000. Da sluttet han ene kompanjongen til faren min. Og faren min har jo vært her siden 1947. Han var 80 år nå rett før jul. Og vi har jobbet da sammen i 13-14 år nå, så det fungerer bra. Ja, han har vært her i 65 år blir det vel nå. Hvor lenge har du tenkt å holde på? Ja, 64-65 år til vel? Ja, nei du, det får tiden vise, det er mulig å si. Ja. We were just sailing solely on two different seas. What are the odds of you and me finding harmony? We were just sailing solely on two different seas.